President, jeg vil stille mitt hovedspørsmål til arbeidsministeren. Siden 2006 har vi hatt en felles arbeids- og velferdsetat, NAV, som skal følge opp sykemeldte og sørge for at mennesker får rask og riktig behandling, og for at vi skal få flere fra trygd og til arbeid. Siden 2006 har også antallet mennesker som ikke kommer tilbake til arbeid, økt. Og tendensen fra 2010 til 2011 at det særlig langtidssykemeldte som havner på trygd. Dette nettopp noe av det NAV og partene i arbeidslivet skulle forhindre gjennom IA-samarbeidet. Riksrevisjonen har nå for andre år på rad ikke villet godkjenne regnskapet til NAV. Med tanke på at etaten disponerer rundt regnet en tredjedel av vårt samlede statsbudsjett, så dette noe nær en skandale. Men enda mer alvorlig kanskje at nå i januar kom rapporten som viser at NAV sin innsats overfor langtidssykemeldte også sterkt kritiseres av Riksrevisjonen. Altså på et av etatens aller viktigste områder mener Riksrevisjonen at en av våre viktigste samfunnsinstitusjoner svikter brukerne. Riksrevisjonsrapporten for 2009 viser at kun så få som 1/3 av de langtidssykemeldte får dialogmøte 2. Legene deltar i for liten grad i dialogmøtene, og kun 10% får en aktivitetsplan innen 12 uker. Dette alvorlig fordi først og fremst det mange menneskeskjebner som på den måten får veien sin tilbake til arbeidslivet forlenget, eller til og med sågar avbrutt. Jeg regner med at statsråden vil gjøre noe for at vi ikke om et år igjen skal stå her med et underkjent regnskap og slakt for etatens viktigste arbeid. Og jeg spør derfor, hva statsrådens konkrete tallfestede mål for NAV, og hvor mange av de langtidssykemeldte som skal følges opp i 2011? Statsråd Hanne Inger Bjurstrøm. President, det riktig at vi mottok denne rapporten fra Riksrevisjonen, og jeg tar den veldig alvorlig. Så det viktig å understreke at de tallene Riksrevisjonen opererer med, det fra august 2009 eller juni 2009 til august 2010. Etter dette, eller i den perioden, så har altså partene i arbeidslivet inngått en ny IA-avtale, hvor vi nettopp opptatt av de problemstillingene som representanten tar opp. Særlig knyttet til hvordan man gjør en tidlig oppfølging i forhold til de sykemeldte, fordi man vet at desto tidligere man kommer inn, desto større sannsynlighet det for at man egentlig ikke trenger dialogmøte 2, og ikke får da et langtidssykefravær som i den videre kan føre over til uførhet. Det man jo har lagt til grunn i IA-avtalen, og som jeg også legger til grunn i dokumentet jeg snarlig skal legge fram for Stortinget, det at man skal flytte dialogmøte 1 fram til 8 uker, for på den måten tidligere å komme i gang. Det andre som man har vært veldig opptatt av, og som riksrevisor er opptatt av, det jo samarbeid Nav, lege og arbeidsgiver. Jeg har nå utstrakt kontakt med Legeforeningen og legene, nettopp i å hele tiden jobbe for å forbedre det samarbeidet. Det også noe av det som ligger i IA-avtalen, hvordan legene skal trekkes bedre inn, opplæring av legene, i det hele tatt slik at legene blir bedre på sykefraværsarbeidet. Vi inne i en veldig god stim på det arbeidet. Sykefraværet går også veldig ned. Det i seg selv en god ting i forhold til dette, fordi at når sykefraværet går ned, så vil vi også på sikt se mindre overgang til uførhet. Det vet man fra Sverige for eksempel, hvor man har fått ned sykefraværet, så får man også ned uførheten på sikt. Når det gjelder måltall i forhold til hvor mange dialogmøter Nav skal ha, så jo dette knyttet til en vurdering hele tiden av hva som hensiktsmessig. Det en del dialogmøter man ikke har, fordi at det med pasienter å gjøre som overhodet ikke, hvor det ikke hensiktsmessig. Ligger du inne for en kreftoperasjon, så det ikke noe poeng å ha en dialogmøte. Men jeg opptatt av problemstillingen. Jeg følger den opp hele tiden i forhold til etaten. Ja, President, vi jo klar over, som statsråden sier, at etter 2009 så har vi fått en ny IA-avtale, men det også et faktum at det enda ikke slik at alle de tiltakene man der har blitt enige om enda igangsatt og kan ha fått virkning. Og i 2010 så var det en stor overgang av mennesker til arbeidsavklaringspenger, og regjeringen budsjetterer med nullutvikling i sykefravær og økning i arbeidsavklaringspenger i 2011. Betyr da det at statsråden ikke tror på egen politikk, eller betyr det at hun mener at dialogmøtene ikke fungerer etter hensikten?
Jeg mener absolutt at dialogmøtene fungerer etter hensikten, men de skal være klar over at det er ikke alltid, altså det er vanskelige ting man holder på med. Det er folk som er syke. Vi er avhengig av et godt samarbeid mellom arbeidsgiverne, legene, arbeidstakerne ikke minst, og også da Nav. Det første og viktigste er egentlig trekanten arbeidsgiver, arbeidstaker, lege. Nav kommer egentlig ikke inn på et noe senere tidspunkt. Og noe av det viktigste vi også holder på med er jo å få en god aktivitetsplan for den sykemeldte på et tidligst mulig tidspunkt, sånn at man raskest mulig kan få vedkommende over i arbeid. Der vil jeg nevne også noe av det viktigste er jo gradert sykemelding. Det ser vi øker. Gradert sykemelding gjør at du ikke mister fotfeste i jobben. Også et av de viktigste poengene for å få ned sykefraværet. Det er riktig at ikke alle tingene er på plass, men det har vi også sagt. Vi skal ha lovendringer blant annet. De kommer jeg snarlig med til Stortinget i løpet av våren. Sanksjonssystemer i forhold til legene, sanksjonssystemer i forhold til arbeidsgiver og arbeidstaker, for å nettopp skjerpe opp dette systemet, sånn at det fungerer bedre.